Lunger er som svamper, laget for å suge til seg luft. Men noen bruker lungene sine for å suge til seg sigarettrøyk. Hvis du kunne vridde ut den kreftfremkallende tjæren som havner i lungene til en røyker i løpet av et år, ville du fått dette. Det er nok til å gjøre deg syk. Veldig syk. E-sigaretter inneholder derimot ikke tjære. Bytt til damp i dag, så får du et nytt og bedre liv. iSmoking Puerto Rico hjelper deg i gang med et sunnere alternativ. Besøk butikken vår i dag for en gratis prøvesmak under veiledning fra våre eksperter. iSmoking Puerto Rico. Vi gjør det enkelt å slutte å røyke.